Da skal vi ta et eksempel med Newtons første lov. Vi har ei kasse som veier 400 newton og som står i ro. Jeg kan tegne kassa. Den står i ro, så jeg regner med at den ligger på et gulv. Og to elever som sitter på kassa. Elevene veier til sammen 600 newton. Så her hadde vi altså 400 newton, og det er g-vekta av kassa. Og så har vi to elever som til sammen, de sitter, nå får jeg tegne det som at de står, sånn. Og til sammen har de ei vekt, jeg tegner vektoren her, en samla vektor for begge to, g på elevene. Som er 600 newton. Sånn at jeg sier altså at skalarverdien til vekta på elevene, det er 600 newton. Det er altså hvor lang den vektoren er egentlig. Hvor mye den veier. Og så vekta på kassa, som er skalarverdien til vektoren, det er 400 newton. Og så lurer vi på hva som er krafta på kassa fra gulvet. Så fra gulvet har vi en normalkraft som går oppover. Normalkraft. En vektor. Og så lurer vi på hva er. Vi vet at den er oppover, men vi lurer på hvor stor den er. Og det jeg ser er at kassa er i ro. Når en gjenstand er i ro, så gjelder Newtons første lov. Og hva sier Newtons første lov? Den sier at hvis summen av kreftene på en gjenstand er lik null, så beveger den seg med konstant fart. Og omvendt. I dette tilfellet så er det omvendt. Altså, den beveger seg med konstant fart. Farta er i dette tilfellet null, men den er konstant. Den er null hele tida. Og da betyr det at summen av kreftene er null. Så det betyr at n må være like lang som n, GE pluss GK. Altså de to vektorene lagt etter hverandre, GE og GK, må være like lange som n. Med andre ord så betyr det at lengden på n, det er lengden på GE pluss lengden på GK. Altså skalarverdien til n er skalarverdien til GE pluss skalarverdien til GK. Eller sagt enda annerledes, normalkrafta er like stor som summen av vektene. Det er egentlig det som jeg skriver her. Normalkrafta er like stor som summen av vektene. Ja, og da har vi altså GE pluss GK som er 600 pluss 400, altså 600 newton pluss 400 newton. Så da får vi en normalkraft som er. Så det er viktig å få med seg at her har vi kanskje den enkleste type eksempel av bruk av Newtons første lov, fordi at farta er null. Men det at summen av kreftene er null, det gjelder også hvis farta er konstant. Hvis jeg for eksempel har en gjenstand som har en konstant fart på 10 km i timen, så er summen av kreftene på den gjenstanden null. Og det er kanskje litt kontraintuitivt, så det er noe å gruble litt på. Og så er det en annen ting å se, det er at vi har snakket om krafta fra gulvet på kassa. Men hvis jeg ser nå på, hvis jeg tenker kassa, hvis jeg tenker kassa og de to elevene som er på toppen. Så kassa, den får på seg en normalkraft som er 1000 newton. Det er, ja, jeg kan skrive kanskje n bare her. Så de kreftene som virker på kassa, det er normalkrafta,
Og så er det gravitasjonskrafta, altså vekta. Gravitasjonskrafta. Og så er det vekta. Så er det vekta av elevene. Den virker på kassa. Så egentlig de kreftene som er tegna der oppe. Det er samme tegning. Men hvis jeg tenker på elevene, det er nå ikke en del av eksempelet, men hvis jeg har elevene og tenker på hvilke krefter er det som virker på dem? Jo, på elevene så må virke en normalkraft, som er Elevene står jo også i ro. Og den eneste krafta vi vet ifra elevene, det er gravitasjonskrafta foreløpig. Men så er det også en normalkraft på elevene som må være like stor som gravitasjonskrafta til de elevene. Så 600 newton, så kassa har eller yter en kraft på 600 newton på elevene. Så avhengig av hva vi ser på, ser vi på kassa, ser vi på elevene, så blir det forskjellige krefter, som dere kanskje skjønner her.